Halloisen godt folk! Så kult at du har tunet inn på enda en episode av serien Skuddredd. Og det er en serie som står meg litt sånn tett på hjertet om dagen, fordi den er så relevant til det jeg sliter med, og den er så relevant til det mange av dere der hjemme også sliter med tydeligvis, for jeg får mange hyggelige meldinger. Og nå er jo liksom skytebanene begynner å åpne. Akkurat nå jeg snakker nå, så er det våren. Og det er jo en fantastisk anledning nå til å liksom ut og lufte børsa og børste støv av ferdighetene og bruke våren og sommeren inn mot høsten. Jeg har lært masse av Oskar og er utrolig takknemlig for de timene vi har brukt sammen ute på skytebanen. Og det meste av det ser dere jo ikke i denne serien her, men det er nå en gang der. Men jeg gjør jo mye her hjemme også, ikke minst. I det daglige, jeg vil ikke si hver dag, men veldig mye, og spesielt nå som skytebanen åpner, så har jeg liksom børsa stående her på kontoret og jobber hjemme med montering. Og videoen i dag tar for seg litt sånn hjemmetrening. Hvilke type øvelser er det jeg har blitt tipset om og plukket opp der ute, og hvilke verktøy er det jeg bruker? Denne videoen her, den tror jeg inneholder masse gode tips, så jeg tror og håper den faller i smak. La oss kjøre på. Her er det tombola. Det er liksom om å gjøre å ta den opp til kinnet, har jeg lært. Så er det om å gjøre da å skyve fram, ikke sånn og så sånn, ikke sant? Sånn, sånn. Da får du den der vippen. Den skal bare skyves fram, inn i kinnet, og da skal den sitte. Det er liksom greia. Det opplever jeg at jeg er bedre på. Så sånn montering, sånn som det der, det gjør jeg mye, egentlig. Jeg har hagla stående på kontoret, og så går jeg og monterer på diverse lister og hjørner, og hvis jeg begynner å ta den inn i skulderen og så tilpasse hodet underveis, så blir det jo sånn at hodet legger seg sånn, eller det gjør sånn, så opp i kinnet. Da skal liksom børsa være akkurat høy nok, og det skal være langt nok her, og alt mulig sånn. Jeg bare gjentar, dette er ikke en full instruksjonsvideo på hvordan du tilpasser og monterer og alt mulig sånn. Det må du få proffefolk til å gjøre. Jeg bare forklarer hvordan det jeg har plukket opp underveis. Så har jeg også da denne laseren som jeg har kjøpt, som er en sånn enkel sak du kan bruke både i hagler og i rifler. Det finnes sikkert en mengde forskjellige av de her også. Det var ikke noe sånn voldsomt dyr. Den kostet noen hundrelapper. Putter jeg den inn i løpet. Og det gjør da, er at det hjelper meg med å finne en rett linje. Og på en måte følge da. At jeg ser at jeg ikke driver sånn og dupper. Sånn. Skyver rett på, ser at det ikke wobbler alt for gærlig, opp i kinnet, følge på. Bli Patreon i dag. Se alt innholdet 8 uker før alle andre. Bli med på trekninger, konkurranser, få rabatter og støtt produksjonen av disse filmene og alt som skjer i fremtiden. Tusen takk!
En annen øvelse jeg har, det det å vende øya til at jeg har at løpet mitt kommer i synsfelt. Og det har noe med at jeg skal prøve å unngå å bli distrahert av løpet. For jeg har merket at ofte så har jeg lyst til å... Jeg har veldig ofte lyst til å se. Jeg har lyst til å se på hvor løpet mitt i forhold til der jeg skal skyte. Og det som stort sett skjer da, at da stopper jeg opp svingen, og så skyter jeg bak. Og det sånn at disse proffe gutta sier at du skal stole på at øye-hånd-koordinasjonen din, som du har gjort millioner av ganger siden du ble født, den bedre enn, og i underbevisstheten, den sterkere og raskere enn det du gjør hvis du skal begynne å beregne ting med det du ser og tror du ser. Så poenget at du skal få underbevisstheten til å liksom vite dette her. Og det derfor noen sier de at de skyter litt på magefølelse, eller du skal skyte når du tror du der. Ikke sant? Og det egentlig det går på. Det fordi underbevisstheten, det den som den kjappe her. Det den som den raske. Så hvis jeg begynner å tulle med øya og huet mitt, så går det stort sett gærent. Jeg har satt opp 3 sånne ting oppå lista der. 2 patroner og en liten dings. Og så skal jeg stå og prøve å montere opp på de og vende øya til at noen ganger så går løpet den veien, andre ganger så går løpet den veien i synsfeltet da. Så der står jeg sånn som det her. Så monterer jeg sånn. Da har jeg 5 repetisjoner. Så kan jeg også veksle mellom dem selvfølgelig. Og tanken hele tiden å ha øya på målet, og ikke la meg bli distrahert av løpet som kommer opp når jeg monterer inn i kinnet. Jeg har til og med, jeg vet ikke om dere ser det her, men jeg har til og med tatt av kula, altså, jeg vet ikke hva det heter for noe her, siktemiddelet, helt ytterst på løpet her, for å få enda en mindre ting som skal distrahere meg. Så det spennende. Klikkpatroner, det også en fin ting å ha. Fordi det egentlig noe jeg kom på litt senere, men det ikke bare på rifle at et godt avtrekk viktig. Og det har Tom Nalum påpekt til meg på et par av de shotcam-videoene mine. Hvor han ser, hvor jeg bommer, men så legger han merke til at jeg napper. Og det like farlig å nappe meg hagle som det med rifle. Du har litt mer medgjørlighet da, fordi rett og slett svermen jo betydelig mye større enn en enkel kule. Men feilen fortsatt den samme. Hvis jeg napper, og jeg napper flere millimeter, kanskje en halv centimeter, så vil det ha en enorm betydning der ute. Og det noe som dukket opp etter høsten for meg. Så det ikke noe jeg har tenkt mye på. Men nå øver jeg litt mer på det. Og metoden jo den samme. Det jo å finne seg en list, og så gå igjennom, og så har du bestemt deg for at der skal jeg skyte, og så smelle. Da tar jeg den inn i hjørnet der. Monterer der, tar den igjennom, og sånn. Det liksom greia. Det klart, det mye lettere og mer reelt i så måte når du har skudd og kuler og krutt.
Men det må trene, hva skal vi si, underbevisst på et jevnt avtrekk med fingeren, det tror jeg lurt uansett. Så jeg liker den øvelsen der også. Men jeg har en ting til også, og det et helt annet verktøy. Og det en sånn nyvinning. Jeg glad i alt som går på batteri. Følg med. Denne gamen, den består av en stokk, hvor du fester en sånn kontroller. Altså, dette 2 deler. Det ene det jeg har på hodet her. Det liksom VR-biten. Den kalles Oculus. Eller Metas Oculus, eller hva de har kalt det nå da. Men det Facebook sin. Da følger med sånn håndkontroller. Det til masse mulig spill og alt mulig. Jeg bruker det da til VR, så da har jeg kjøpt meg denne stokken her, med en sånn avtrekker på. Og så kan man laste ned sånne spill som laget for denne enheten her. Det heter Game. Det Aimpoint egentlig, svenske Aimpoint, hvis jeg ikke tar helt feil, som står bak det selskapet der, som man har skilt ut i et eget selskap. Funker som juling. Kan du bruke til vildsvinjakt, hjortejakt, bjørnejakt, fuglejakt, leirurskyting, alt mulig rart altså. Der, vet du. Det å dra på skytebanen om dagen, det har jo blitt en kostbar affære. Og jeg har ikke råd til å liksom skyte 5-10 000 skudd på skytebanen. Da har jeg ikke noe annet å bruke pengene mine på. Det liksom, så mengdetrening i både sving og alt mulig, det kan du få med det der. Det jo en investering. Jeg tror jeg ga 5-6 000 kroner for Oculusen med den gamen. Kanskje det var 6-7 000 kroner totalt da. Så i løpet av et par år, så tenker jeg et par-tre år, så har det der forsvart seg. En annen ting jeg bruker mye, det jo Shotcam. Og Shotcam for meg et hjelpemiddel å kunne se litt hva jeg gjør feil. Du får ikke alle svarene, men du får ganske mye. Fordi den viser en del bevegelser og ikke-bevegelser. En ting liksom det å svinge gjennom og sånn, men den viser også litt stopp. Den viser om du kommer underfra, ovenfra. Den viser ganske mye, og hvis du følger med på Shotcam sin YouTube-kanal, så har de ganske mange videoer hvor sånne veldig gode skyttere går gjennom og forteller hvordan du leser hva du ser på et Shotcam da. For det kan fortelle veldig mye mer enn bare treff og bom. For noen ganger så det ikke treff og bom du så jævla opptatt av, men det hvordan du gjennomfører skuddet. Så det også et verktøy jeg har i arsenalet. Men noe av det aller beste verktøyet mitt, det må jeg si, i tillegg til liksom Oscar, så har jeg funnet en instruktør borte i USA som har laget en DVD som å få tak i online. Og når jeg fant han, da gikk polletten ned. For da skjønte jeg hvordan jeg skyter, og det passer utrolig godt med den metoden som han liker å drive med. Poenget det jo 100 måter til rom, og det mange forskjellige folk, og mange forskjellige filosofier, og masse passer. Men jeg må liksom finne min. Han står for en filosofi som heter Churchill-metoden, av ikke Winston Churchill, men en Robert Churchill, som også skrev en bok for hvordan dette her skal gjøres. Men den DVD-en har jeg fått tak i, og den heter Focus, Movement, Faith. Where are we most comfortable breaking the target? Normally, that's where you see the target visually slow down.
Og det dreier seg om å veldig enkelt fortelle, du skal kun se det du skal skyte på, og det skal du se detaljer av et lite øyeblikk. Og så skal du flytte deg opp igjennom til du har troa på at du der du skal være, og da skal du skyte. Så enkelt det. Men det enkle ofte vanskelig, fordi vi tuller det til. Men den videoen der, den har passet som hånd i handske for meg, og den ser jeg på, og den den jeg nå driver og øver med. Og jeg legger en lenke til den også. Kanskje det noe for deg. Hvem vet? Ja. Treff. Treff, serie. Bra det, Bernt. Ja, det ikke så halvgært. Bra, Bernt. Vi tok litt sånn om hverandre. Ja, men da har du... Ja, dette var jo post 3, og her det jo tydelig at jeg sliter veldig med disse mine. Jeg vet liksom ikke avstanden som jeg skal ha. Noen ganger overvurderer jeg det, og andre. Du ser jo av de skuddene. Jeg skulle mye lengre foran enn det jeg trodde. Pluss at jeg har litt dårlig kinnkontakt noen ganger, og da ligger jeg ikke riktig linje heller. Det I hvert fall det jeg tror, har ikke jeg sett på de skuddene. Det føltes litt sånn. Så det ble vel sånn halvparten. Jeg hadde 4 treff av 10 duer. Det var litt dårlig stasjon. Men ja, jeg ser det. Nå må du følge på deg. Det Bernt Nors Pay-TV. Ja! Ja! Nå det sånn at skytebanene åpner I disse dager, og da starter sesongen min på nytt igjen. Og jeg går nesten all in nok en gang, og gleder meg til både skyting og da all læringa som medfølger der, og høstens, hva skal vi si, belønning av å få lov til å kanskje høste litt mer skudd og litt mer fugl enn det jeg gjorde I fjor. Tusen takk for at du fulgte med. Det kommer mer I serien Skuddredd, og til deg som Patreon, tusen hjertelig takk for å gjøre dette her mulig. Jeg håper dette var noe som falt I smak. Jeg kan ikke si det nok. Digger dere, elsker dere, og du ikke Patreon, så blir det gjerne. Lykke til på banen!